Hvis det drypper fra tuten eller hånddusjen, eller hvis avstengningsrattet er tregt, er det på tide å skifte ut overdelen. Vi skal vise hvordan du skifter den på en 9000E, men prinsippet er det samme uansett kranserie i FM Mattsons sortiment. Skru av innkommende vann før du begynner på arbeidet. Før inn en liten skrutrekker i dekkbrikkens uttak, og bend den forsiktig løs. Skru ut stjerneskruen under brikken for å få løs rattet. Ta av den svarte sperreringen hvis du har et batteri fra den seneste 9000E-serien. Ringen hører til EcoFlow-funksjonen, som med en låsknapp kan begrense vannmengden for å spare både penger og miljø. På 9000-serien er dekkbrikken mye mindre. Ta den bort med en liten skrutrekker, og skru deretter av rattet. På Garda-serien trekker man ut spaken på avstengningsrattet og tar av. Hvis spaken sitter hardt, kan du surre en våt oppvaskklut rundt den og bruke en tang. Skru løs stjerneskruen på siden av den hvite innerhylsen. Dra av hylsen og den grønne sperringen for Gardas EcoFlow-funksjon. Bruk en skiftenøkkel for å løsne overdelen. Ta den ut og sett i en ny overdel. Stramt med et fast grep. På 9000-serien skifter man ikke hele overdelen, bare den innerste delen. Krankjeglen. Sett på den svarte sperringen for EcoFlow-funksjonen. De to tastene skal sitte omtrent klokken 10 og klokken 5. Skru spindelen medsols til sluttposisjonen, og sett deretter på rattet. Låseknappen skal sitte på høyde med teksten FM Mattsson på batterien. Kontroller at låsen fungerer. Til slutt, skru fast rattet, og sett tilbake dekkbrikken med et trykk. På et Garda-batteri gjør du slik. Vri spindelen til avstengt posisjon. Monter den grønne EcoFlow-ringen slik at tasten kommer på linje med FM Mattsson-teksten på batteriet. Sett på den hvite innerhylsen slik at også hullet er på linje med teksten. Skru fast stjerneskruen som holder innerhylsen. Til slutt, sett på rattet og trykk tilbake spaken. Skru på vann igjen, prøvespyl. Kontroller at det ikke finnes noen lekkasje, og at det er lett å bruke rattet.